Jeg heter Ørjan Rasmussen og ønsker Erna Solberg som statsminister i 4 nye år. For Høyre går til valg på å styrke forsvar og beredskap. Den viktigste oppgaven for staten er sikkerhet for samfunnet og trygghet for borgerne. Høyre sier at Norge skal forsvares fra grensa i nord og sørover. Landet skal sikres mot angrep, trusler og fare. Eksempelvis naturkatastrofer, ekstremvær, terror, digitale angrep og kriminalitet. Gjennom 4 år i regjering ser vi lokalt at nye grensestasjoner er på plass i Sør-Varanger. Nye Marata legger til kai i Kirkenes med jevne mellomrom. Og et nytt kompani er allerede operativt på GSV. Fra 2016 til i år er bevilgningene til Forsvaret økt med 2 milliarder. Og i årene frem mot 2020 skal det styrkes ytterligere med om lag 7 milliarder årlig. Høyre tar forsvar av landet på alvor. Høyre vil også beholde allmenn verneplikt, samt modernisere og forsterke totalforsvaret. Samtidig ønsker vi å forsterke redningstjenesten og sivilforsvaret. Politiet skal tilføres nytt materiell og flere stillinger. En stemme til Høyre er en stemme for styrka forsvar og beredskap. Godt valg!